Hei, pappa. Hei, kompis. Hei. Det var deilig å se deg, altså. Ja. Hvordan går det? Det går bra med meg. Hvordan går det med deg? Det går bra. Hva har du gjort for en dag, da? Ikke noe spesielt, egentlig. Hva har dere gjort? Vi har... Først var vi på markedet, og så, for vi skulle kjøpe en geit som vi skulle spise. Og så fant Jon Petter et sted som vi kunne kjøpe kald cola, så da ble vi stående der litt. Ja. Og så dro vi tilbake hit, og da sov jeg litt, og så spilte vi litt kort. Hvem var det som vant i kort? En som heter Sigurd, som er skikkelig flink til å spille kort. Og så prøvde Jon Petter å jukse, og det fikk han ikke til. Og så trente jeg litt. Og så har jeg spist middag, og nå tenkte jeg at jeg skulle sove litt til. Slapt opplegg. Ja, det litt slapt opplegg. Hva har du gjort i dag, da? Vi hadde matteprøve. Ok. Hvordan gikk det, da? Jeg sovna. Du sovna på prøven, eller? Det gjorde du ikke. Nei, jeg bare tullet. Når det du kom hjem? Det en liten stund til jeg kom hjem, altså. Om du er redd for meg? Ja. Hva svarer du da? Nei, jeg sier... Sånn, alle tror det er så farlig, men... Hvem er det som spør da? Lærerne og de andre i klassen. Ok. Du vet det er litt farlig, ikke sant? Men du vet at pappa er forsiktig. Ja. Det er forskjellen. Hvis man er forsiktig, hvordan går det da? Bra. Vil du snakke med mamma? Ja, kan jeg gjøre. Så godt da, kompis. Ja, nå da. Henne kommer snart. Ok, takk. Så godt. Ja, 9-8. Fikk nettopp inntil om et mulig selvmordsangrep i PD-10. Det er sykehuset som er målet. Det nærliggende markedet også trua. Plan som følger. Vi etablerer oss på takene rundt markedet, slik at vi har kontroll på aksene inn. 3-2 Charlie og 3-2 Delta etablerer seg på tak sykehus, 3-2 Alfa, 3-2 Bravo, tak øst, 3-2 Echo, 3-2 Golf, tak sør. Min posisjon blir ved bilene sammen med 3-2 Fox og 3-4 Lima. Meld ifra når dere i posisjon. Slutt. Herregud. 3 Alfa, 3-2 Charlie. 3 Alfa svarer. 3-2 Charlie og 3-2 Delta i posisjon på tak sykehus. Mottatt. Slutt. 3 Alfa, dette er 3-2 Echo. 3 Alfa svarer. 3-2 Echo og 3-2 Golf i posisjon på tak sør. Mottatt. 3 Alfa, dette er 3-2 Alfa. 3 Alfa svarer. 3-2 Alfa og 3-2 Bravo i posisjon på tak øst. Mottatt. 9-8, vi har spottet en trussel. Nordøstre del av torget.
Ved Søyle. Eldre mann, 50 pluss. Vi snakker i mobiltelefon. Avventa. Han beveger seg inn på selve torget. Grå klær, mørke vest, rutet, mørkt. Hodeplagg, hvit topp. 3-2 Ekko, 3-2 Alfa. Har han selvmordsvest over? 3-2 Ekko svarer. Det er vanskelig å bekrefte. Han har på seg vie klær. Jeg ser han kun fra tida. Ser du den, Jassen? Han beveger seg i sør-vestlig retning. Stopper nå foran gul bil. Tredje delta burde se han nå. Ja. Mottatt slutt. 3-2 Delta, 3-2 Alfa. 3-2 Delta svarer. Ser du vedkommende? Over. Hei, så han over. Mottatt slutt. 9-8, situasjonsoppdatering. Har han selvmordsvest? Ser du vest? Erling? 9-8, sitter opp. Har vedkommende selvmordsvest? Han er på vei rett mot sykehuset, altså. Det er ikke en trussel. 9-8, ingen trussel. Jeg gjentar, ingen trussel. Det var ikke noe. Det er bra for han at ikke vi er amerikanere. Fordi? For det hadde vært dævs som en sild. Hvordan så du det? Brettet opp armene sine. Ingen synlige detonatorer eller synlige ledninger. Jeg hadde ikke spottet deg så fort. Likte du maten min i går, eller? Apropos sild, liksom. Ja. Din eller kokken sin? Nei, jeg sa min, da. Jeg skjønner ikke hvorfor du er her engang. Hvor er det en restaurant? Klokka 2 vår posisjon. Gutt i mørkegrønt, sørøstre hjørne av torget. Seriøst? 9-8. Jeg har spottet en trussel. Markedet. Sørøstre hjørne, gutt i grønt. 3-2 Charlie, dette er 3-2 Alfa. 3-2 Charlie svarer. Kan du bekrefte at gutten i grønt har sort vest? Over. Det er korrekt. Over. Jeg har han visuelt. Nå er det veldig mange mennesker foran, men synes man er på vei rett mot sykehuset. Over. Vi ser han. Over. Har du Jansen? Han er bak bilen. 3-2 Charlie, 3-2 Alfa. Har gutten selvmordsvest? Vi har hatt selvmordsbomber skutt på torget. Mottatt. Move back, sir. I got more. 9-8, trekk korten lengre inn. All
Akaburo. Akaburo. Vesten desarmert. Klart å trekke ut. Mottatt. Over. Trekke ut. Slutt. Excuse me. Excuse me. I'm sorry. Jeg tror ikke, vi kommer til at se hende igen. AMP rett rundt hjørnet. De tar med seg gutten, og vi laster opp. Erling, er det gud eller? This is Haider Zamani. Can I speak to the Norwegian ambassador, please?
hva, da, hva jeg har her? Ja. Får du på det? Hvem tror du det er til? Meg. Hva tror du, da? Ok. Nå forteller du meg hva som er inni der. Å, ja, det er en drage! Det er helt riktig! Okay. Husker du hva vi gjør? Her. Se da, later du så det her sånn? Langsomt. Den, ja. Rundt den. Perfekt. Null stress. Jeg er litt lenger ut her, så slipper jeg å løpe på bilen. Så må du ha enda lenger line. Ja. Enda lenger. Du må holde lina stram. Ok, er du klar? Ja. En, to og tre! Hei! Sjekk på han, da! Nydelig! Hvordan går det der nede? Hvordan det går med meg eller landet? Kan vi begynne med landet? Ja, det går sikkert litt bedre med noe vestlig demokrati, det blir. Nei, det blir det ikke. Nei. Hvordan har du det? Jeg savner dere. Det lukter så godt. Den lukten finnes ikke i Afghanistan. Nei, ellers har jeg faktisk lært Rikard å skifte vinterdekk. På bilen? Nei, kødder du? Nei. Hva gjør han? Han gjør ikke alene. Nei, men nesten. Har du hørt noe mer om hvor lenge du blir hjemme, eller? Nei, bare en måned til. Lenge nok til at vi savner deg når du reiser. Akkurat nå. Du, det var den greia i morgen. Arrangementet vi har på konserthuset. Ja. Var det sånn at du tenkte å... Du har lyst til at jeg skal være med? Ja, veldig. Ok. Mm? Hva skal vi høre på? Du, det blir Gustav Mahlers femte symfoni, faktisk. Gustav Mahler? Ja, ja, ja. Flaksa? Beste er beste her. Jeg elsker Gustav Mahler. Hva skjedde nå? Går det fint, eller? Fikk du juling? De ville ha dragen. Hva skjedde? Hvor er den, da? Henger der oppe, tror jeg. Hva skjedde? Har du slått deg? Ja, de ville ha dragen. Er du ok? Ja. Jeg sa at du kom til å skyte dem. Hæ? Jeg sa at du kom til å skyte dem. Du kan ikke fortelle folk at jeg skal skyte dem, Rikard. Det fungerer ikke. Men hvis de prøver å skyte meg, da? Vi er på Ekebergsletta. Det er ingen som skyter folk her. Hvis vi var i Afghanistan, ville du skutt noe der, da? Ikke for en drage, nei. For noe annet, da? Nei. Hører du mot, eller? Ja. God morgen. God morgen. Fin kveld i går. Noe utenom det vanlige?
Det har gått et jordskred i Kambodsja. Cirka 1000 døde. Klimadiskusjoner i Japan. Mulig regjeringsskifte i Mongolia. Så er det en fiskebåt som er sandt i Honningsvåg. Og du skal møte om olje for utvikling. Ja. Rolf Innerad er på kontoret, og Umin er litt forsinket. Kristoffer venter på deg. Fikk du lest opp på Innerad? Ja, leste meg opp i går kveld. Få høre. For det første så er Rolf Innerad en av verdens mest innflytelsesrike menn. Ja, det kan du se. Det visste du ikke i går. Akkurat nå så jobber han for Norads olje for utvikling i Afghanistan. Han forsøker å innføre den norske petroleumsloven. Fordi? Slik at verdiene kan få bli hos folket i Afghanistan. Yes. Utdannelse? Innerad er utdannelsesgeolog. Han kunne tjent en formue i oljeindustrien. Men i stedet så jobber han politisk. Mm. Han er smal og spesifikk. Konfliktfylte områder med skjulte rikdommer. Som diamanter i Botswana, gruvedrift i Amazonas, olje i Østemor, mineraler i Kosovo. Mm. Du har fått anledning til å benytte deg et par ganger på fred og forsoning når alt har gått til oss. Ja, han løser det opp. Aner ikke hvordan, men vet at Nora hadde gjort et kjempekupp ved banken min. Det er flott, Charlotte. Du lærer fort. Gidder du å hente litt kaffe til oss? Ja. Takk. God morgen. Innerad Innerad. Mor Teresa Mandela Gorbachev er på plass. Ja. Mm. Snakker om sola. Hei. Hei. God morgen. God morgen. God morgen. Klare? Yes. Han venter inne. Bra. Vet vi hvor langt han kommer på med avtalen, egentlig? Kjenner jeg en rett? Og det gjør jeg. Langt. Rolf? Når Kina overbyr for å trekke olja ut av Afghanistan, så hele avtaleverket er ferdig med å gå i dass. Ja vel? Også? Ja, du har møtt med kineserne senere i dag. Ja. Ja. Og den kinesiske energiministeren er i Oslo. Det betyr at du har en ypperlig anledning med å legge press på dem. Ja, du vil at jeg skal be kineserne om å droppe en oljeavtale i Afghanistan? Ja, du kan prøve. Rolf, vi prøver å undertegne en bilateral handelsavtale her uten EFTA, uten EØS, helt mutters alene. Eksportpotensialet vårt ligger på rundt 30 milliarder kroner. Så nei, jeg kan ikke be Kina droppe en privat oljeavtale i Afghanistan når jeg samtidig ber om 30 milliarder. Vet du hva jeg sliter med? Nei. Jeg sliter med å se små unger som dør av pleuritt og lungebetennelse fordi de ikke har energi til å varme opp husene sine der nede. Ja. Men hvorfor klarer du ikke å overbevise afghanerne om at olje for utviklingen er veien å gå? Jeg har sagt det før. Landeieren. Sharif Somani. Han vil tjene penger. Og onken hans, som også er rådgiveren hans, er for våres oljeavtale. Energiministeren er for, guvernøren er for, statsministeren er for. Han er problemet. Og Taliban? Taliban er Taliban. Hva mener Taliban? At landområdene tilhører opiumsbønderen, som bør finne på noe annet enn å dyrke opium. Men det er prosess. Det er bevegelse. Lokalt eller nasjonalt? Jeg trenger lokalt støtte, men akkurat nå så er Kina en større utfordring enn Taliban. Ja. Jeg beklager at jeg ikke kan hjelpe deg med Kina. Nei. Alle er redd og ingenting skjer. La meg tenke på det, da. Men uansett så ses vi på konserthuset i kveld, Evgenia. La meg tenke på det. Always a pleasure. Vi ses. Det gjør vi. Er han frekk, eller er det bare jeg som begynner å bli gammel? Du har alltid vært gammel. Hva tenker du da? Jeg tenker at Rolf er rett. At hvis vi skal oppnå fred i Afghanistan, så kan vi ikke være redde for å tråkke noen på tærne. Pappa, er du hjemme? Pappa? Mamma,
Ja, kom da. Hei, pappa. Hei. Kom til å se deg. Du ringte. Vil du ha kaffe? Nei, takk. Hvordan visste du at jeg var hjemme? Du var han her? Fint at du lever. Jeg forstår ikke hva du har der nede å gjøre. Vent, har vi snakket om før. Det er ikke alle som kan kjøre på Sveriges neutralitetspolitikk, vet du. Var neutral, jeg var fri og selvstendig, det vet jeg. Det er et ædelt begrepp. I stedet for å handle mot amerikanerne. Mm. 2 millioner tyske soldatreiser gjennom neutrale Sverige under 2. verdenskrig. Det er ikke så veldig nobelt, det, eller? Vi gjentar gamle argumenter. Det er vel et godt argument, da, siden det blir brukt gang på gang. Kommer du på medaljeseremonien i morgen? Erling, du vil ikke ha meg der. Jo, jeg vil det. Det er derfor jeg spør. Det er viktig for deg. Ja. Og det er viktig for Rikard. Självklart. Det er klart jeg skal være der. Jeg lover det. Du. Erling. Kjolen synes jeg bare skaper deg hjemme. Du legger jakken, eller? Tar den etterpå, ja. Har du kontroll, eller? Ja, fullt hus. 200 av våre inviterte. Vil ha et glass? Er det gratis, da? Staten betaler. Her kommer sjefen din, da. 3 minutter. Kineserne om 7. Har vi et hav av tid, da? Har du bedrevet dagen med deg? Jeg har tatt hos pappa. Gikk det bra? Sjefen din kommer ikke om 3. Han kommer sånn cirka rundt nå. Audi A8, 4,2 liter. TDI. Parkerte på cirka sånn 42 sekunder siden. Skal vi telle ned, eller? 5, 4. Er vi der? 3. Det er faen allerede. Hei. Hei. Har du hilst på mannen min, Erling? Nei. Johan? Erling Lise. Hyggelig. Hørt mye om deg. Er du på parm? Ja. Charlotte Kristoffer? Erling, hyggelig. Kristoffer, Erling. Det er godt at dere også får et avbrekk, og dere skal ha en stor takk for det dere gjør. Takk skal du ha. Skal du vite. Kineserne, er de på plass, eller? Par minutter unna, tror jeg. Jeg pleier å være punktlig, energiministeren. Ja. Han tituleres State Counselor in the State of Land Resources. Å, herregud. Ja, prøv å huske det. Ja, men hva i helvete, da? Ser du hva jeg ser? Er det mulig? Hvem er det? Ok, da har vi en liten situasjon her. Uoffisiell kineser følger med Nobelkomiteens leder, An Shan. Han er aktivist og kritiker av regimen. Ja, hva faen gjør vi nå? Nora står jo på gjestelisten vår. Hun pluss én ante ikke at hun kommer med An Shan. Hun kommer helt sikkert og vil at han skal hilse på deg. Gjør vi det, så ryker en handelsavtale til 30 milliarder kroner. Har vi noen forslag til en løsning? Jeg så Aftenposten på veien. Jeg kan få gå og prøve å oppholde dem. Gjør det. Charlotte, har du noen peiling på klassisk musikk? Ja,
Jeg har gått på bare at du utholder det. Piano og bratsj. Fantastisk. Da går du over og mingler litt med Nobelkomiteens leder nå. Ja. Takk. Vet vi nøyaktig når energiministeren kommer? Nå. Ja, da er det bare å smile og late som ingenting. Og hvis han får øye på Anshan, så trenger vi en plan med. Så holder jeg fart mens du finner på noe. Yes. Ni hao. So nice to see you. So nice to see you. Welcome. Nice to see you. Nice to see you. Hope you had a nice trip. Welcome. Thank you. I hope you're looking forward to the concert tonight. Kan jeg stjele deg et sekund? Det kan du, hvis det er greit for deg. Takk. Hva kan jeg gjøre? Lyst til å hilse på Kinas energiminister? Ja, hva skal jeg snakke om her? Small talk. Ja. Sir, if I may introduce Hector Stolt-Hansen. Hi, nice to meet you. Very successful within the Norwegian foreign aid. At the moment, he's growing apples in the Afghan region of Balkh. Chinese apples, if I'm not mistaken. Chinese apples and Norwegian apples from Hardanger. Chinese, that's amazing. It is amazing, and but you need perfect to call. Timing, Nora. Ravel? Nå du ferdig med å ødelegge århundrets største handelsavtale for oss, Nora. Hvor dere sitter? Vi sitter nede. Charlotte, da ordner du nye billetter oppe på balkongen nå. Regional. Han skal flytte på oss. Hopefully adapted to the Afghan climate. Really sorry, but we I'm the one who's sorry. Please don't leave. I'm sure my colleague will find a solution. Balkongen nå, Nora. Very nice to meet you, sir. Just please bear with us for a couple of minutes. I'm sure my colleague will find a solution. Our Chinese friends are thinking of leaving. Oh, that's a pity. Yes. Mr. State Council of the Land and Resources, sir, I've been told that a Ming vase is not a Ming vase unless there's a small imperfection in the surface. Our imperfection was obviously just standing right behind us. I'm truly sorry about that, but let's focus on the vase for a second, shall we? A trade deal between the two countries. One mighty and one small, but both very rich, if I may be so blunt. Should we let that vase crack, or should we bow our heads and shake hands? I think we'll stay. Great, thank you so much. This way, let's hope the concert is slightly more successful than this plug makes up. Jeg er helt sikker på hva som skjedde der akkurat nå, men det var imponerende i hvert fall. Var det greit, eller? Yes. Klar til konsert? Aldri vært mer klar, jeg. Gustav Mahler. Bare legge frem alle her. Hei, Ali. Det sier kun, bror, da. Erling Risse. Agnes. Hvordan er trusselbildet? Nei, trusselbildet er vel som vaktholdet. Sjekk en dritt. Glad i maler, eller? Nei, mer for samtidsmusikk. Shakira. Johnny Cash. Vi snakkes etterpå. Vi snakkes. Jeg har akkurat fått en melding på telefonen min fra deg. Hva er det for noe? Kan du ringe meg opp med om du får beskjed? Kan du ringe meg? Bare ring meg når du får meldingen.
fuck you out of here. Okay? Okay. One, two, three. Okay. Der er du jo. Ja, det gikk jo bra. Alt vel? Ja da. Og du? Ja, jo, strålende. Ved et livsform. Klar til middag? Ja, ja. Du blir med, eller? Vil du hjem? Jana, du har rodd i land 30 milliarder kroner med en Donald-historie om en Ming-vase. Det er greit, du får lov til å gå hjem. Takk. Vi ses. Nasima, mesh-t'envi. Sai komara? Sai komara? Darme ikona? Nasima, darme ikona? Hva faen er det skjedd? Han fant henne. Hvem fant henne? Sharif. Sharif, hva faen er han? Jeg vet da faen, jeg. Han var på hotellet. Hvordan kan det skjedd? Jeg vet ikke. Så han da kom her hen? Altså, ved han hvor hun er? Nei. Det er du sikker på? Ja. Vi må ta det. Ja, hallo. Hei, det er Ekeberg her. Hei. Du ringte. Hvor er du da? Jeg er på kontoret. Ja, da, men da kommer jeg. Jeg kommer om 20 minutter. Hvordan fant du henne? Vi takker det nå. Vasima, Vasima. Må komme akkurat med henne. Vasima. Så hadde du fått melding fra meg? Ja. Ja, du har ikke sendt noen melding. Nei, hvorfor spør du? Nei, for jeg fikk den meldingen fra deg. Fra mitt private nummer? Ja. Ja, hva sto det på denne? Det sto ingenting. Ingenting? Nei, meldingen var ufullstendig. Så du gjør brief på en ufullstendig melding fra mitt nummer som jeg ikke har sendt? Ja, men derfor jeg ringte. Jeg tenkte at jeg ville bare være sikker. Hva er det femmelige meldingen? Ja, får jeg se på den? Meldingen? Ja, så slett den. Nei, jeg har ikke sendt deg sms, hverken fra en privat eller en andre telefon. Så hvis noen har sendt deg en melding fra meg, så må du kaste telefonen. Ok? Ja. Hva
Var det ellers noe du ville fortelle meg? Nei. Du var innom debrief med psykiater på veien hjem? Ja, helt patruljen. Litt av. Vi finner det. Jeg vet dere har vært igjennom mye. Nei, det går bra. Ja. Hvor har du vært den? Jeg har vært på konserthuset med Johanne. I det antrekket? Nei, men du er hjemme på perme. Slapp av noen uker. Ok? Ja. Takk. Tusen ganger, og du har ikke svart. Hæ? Har du ikke hatt telefonen din med? Hæ? Hvorfor gikk du uten å si noe? Det skjedde noe. Hva da? Det er ferdig nå. Hva er det som har skjedd? Jeg skulle ha ringt deg. Ja, selvfølgelig skulle du ha ringt meg. Hvor har du vært? Jeg skjønner at du har vært redd. Ja. Kan du fortelle meg hva som har skjedd? Vet du, jeg kan ikke krangle. Hei, jeg krangler ikke. Jeg vil bare vite hva som har skjedd. Hva? Hvor er det du har vært? Jeg kan ikke si det. Du kan ikke si det? Bare hør på meg. Elling, jeg hører på deg. Du må fortelle meg hvor det har vært. Jeg kan ikke si det, ok? Hvorfor har du skiftet, da? Hvor er jakken din? Hvorfor har du skiftet? Du har vært sammen med en annen. Hvorfor skal jeg være sammen med en annen? Jeg har deg. Vær så snill, da. Du lar meg ikke sitte igjen alene en hel jævla natt og vente på det. Og ikke fortelle meg hvor det har vært. Da kan du ikke pakke samme ting. Slutt, da. Kom igjen, da. Jeg har sittet alene og ventet hele jævla natten. Du må jo fortelle meg hvor det har vært! Delta. Jeg fikk en ordre. En ordre? I Oslo? Hva slags ordre, da? Jeg vet at jeg ikke kan snakke om. Er det vanlig at man skifter klær på oppdrag i Oslo? Det holder ikke! Det holder ikke! Hva er det som har skjedd? Jeg fikk en ordre som jeg utførte, og grunnen til at jeg skiftet skjorte var fordi at det var blod på den jeg hadde på meg. Jeg har drept en mann. Har du drept en mann i Oslo i kveld? Ja. Det var tre menn som prøvde å ta livet av en jente. Når begynte dere å dra ut og redde jenter på byen i Oslo? Du lyver ikke for meg nå. Men har du meldt fra til politiet, da? Nei. Hvorfor ikke det? Fordi det var en ordre. Hvem har du fått den ordren, da? Erling. Hvem da? Pappa. Hei. Før du våkne? Ja. Jeg kunne høre dere, men jeg hørte du og mamma snakke. Jeg sover litt. Drømte du, eller? Nå. Nå, Marit?
bare drømte for noe? Jeg vil ikke snakke om det. Du vet at hvis du forteller hva du drømmer, så slipper du å drømme igjen. Det er ikke sant. Jeg drømmer likevel. Jeg har prøvd det før. Jeg har lyst til å fortelle det til pappa likevel, da. De kjører deg i biter til ikke er noen flere igjen. Det vet du ikke kommer til å skje, ikke sant? Du sover litt. Du er uthvilt til i morgen. Kan du ligge her til jeg sovner? Pappa? Så du hun dø i Afghanistan? Ja. Hvordan var det? Stille. Hvor lenge har kjøttet lignet der? Det ligger 23 timer og 48 minutter. Noe annet? Ja. Altså, kjøtt som er kokt i plast, det vet jeg faen. Ja, du spiser fjordene, eller? Jo, jeg spiser fjordene, selvfølgelig det. Men det er jo ikke det samme der. Jo, det her er akkurat det samme. Når vi tar ut av posen, så skal vi ta og brune dem. Mm. Så er ikke det kokt, men det er lunka på perfekt kjernetemperatur. Det er kjempefint, altså, men gir det å speede opp litt. Jeg har blodsukker som er nede. Kan ikke du bare la den holde på? Ja, men hvis du skal holde på med kjernetemperatur og 40 timer, så blir det middag til frokost. Det er ok. Alt den har laget til nå har vært fett og godt. Ja, det er ikke det jeg kritiserer. Men skal du spise? Gjett da. Sikker? Hæ? Gjett? Ja. Hæ? Var det? Geit? Ja. Du snakker flytende geit? Yes. Du snakker seks språk og flytende geit, men norsk har du ikke lært deg da. Du har ikke bodd i Norge i sånn halve liv, din. År og år. Ikke mora din norska? Nei, men jeg gidder ikke. Jeg gidder simpelthen ikke. Og da, du gidder ikke å lære deg språket i det landet du bor i, fordi... Fordi norsk hører sånn svagt ut. Hva er Jan Petter? Han prøver desperat å bygge opp den der spinkle overkroppen sin. Kom så, 147 tilbage. Det går så fint. Det går så fint. Det er godt. 146. Kom. Ej, det der måske gør det. Hvad så? Hvad sker? Jeg har flydende mad med til dig. Tusind tak. Lige bogen. Ja, boken. Har du læst den? Ja, ja, ja. Altså, du begyndte på den. Jeg er ikke helt ferdig, men den, ja, den er fin. Den er litt, kanskje litt stillestående, men den er interessant, altså. Den... Hva synes du er interessant? Nei, den, er jo, den har jo masse... Men det er liksom... Kan du lide den, kan du ikke lide den? Jo, nei, som jeg sa, nei. Interessant. Du har ikke lest den, vel? Nei. Nei, jo! Å, faen. Adela? Ja? Du har en sånn der junior masterchef der nede som lurer på hvor det blir av risen. Jeg skal kåre ut. Yes. Det går bra med armen, eller? Det kommer til å bli kjempehyggelig familieferie, da. Adela og Johanne som sitter uten, og så kan Adela slå Johanne litt i armen og drikke litt gin tonics mens vi står inne og lager noe mat og vasker opp og støvsuger litt. Og... Ja, så kommer faren din ut med abstinenser og skal tvinge alle til å ri og spise gjedde. Og... Ja. Hvordan går det med, da? Middels. Jeg skal besøke han når jeg kommer hjem. Det skal du. Han savner deg mer enn meg. Ja, det sier du alltid. Ja, det sier jeg fordi det er sant, da. Ja, ikke begynne å grine. Rassøl. Det står bak, eller? John Petter. Erling. Kan ikke du bli med her? Dette her er Sven Rask, fotojournalist fra VG. Si at du kødder, da. Han har allerede fortalt ham at dere hater journalister, og at det er god grunn til det. Så han er forberedt, ikke sant? Ja, det er forsvarsledelsen dere som har bedt min redaktør om å sende meg hit, så... Ja, jeg er ikke her for å prøve å være kompisen deres eller noe sånt. Jeg er her for å gjøre en jobb og... kanskje avmystifisere litt. Hva mener du med avmystifisere?
Nei, bare vise litt. Vise at dere også er vanlige mennesker. Rask har fått de vanlige instruksene. Ingen militære personer skal hverken dekkes eller lekkes. Alle ansikter i troppen skal sladdes for bruk av bilder. Eventuelt at dere bruker bøffen. Ta runden, og så hilser dere på gutta. Ja, hei. Jon Peter Dahls, patrullfører. Sven Rask, hei. Bård. Sven. Hei. Sven. Magne. Sigurd. Sven. Nei, det er ikke. Sven. Det er en Rikardsen. Sven. Bård. Jeg må putte på litt mer av den marinen der. Den skal følge noen pris. Jeg tenker om jeg går til middag. Og dusje? Ja. Ja, det kan du jo spørre om. Veldig fin med staver. Takk. Hvordan går det med dressuren? Dressur? Din hestedressur. Jeg driver med en galopp. Jeg skal koke ris. Du skal koke ris? Mm. Jeg skal dusje. Så, okay. Men altså, så skal vi også skynde oss litt. Hvis du skal til Svane. Er det en ordre? Det er en ordre. Ok. Da må du også ta det. Nei, det er klart. Det er likestilling i forsvaret. Ja, god mann. Ja, det er fint. Ja, si litt inn da. Om at den går over. Mm. Var det god mat? Si det til Sigurd da. Ja, kjempegod mat, Sigurd. Sigurd, supergodt. Det er virkelig godt. Du må si litt ordentlig. Det er fyren vi har satt og kokt i. Man sier det på en måte så han tror på det, og så han får med seg. Sigurd, kjempedelig mat. Også, det er det virkelig. Han skal lage mat, liksom. Skal han klemme bare fordi han har laget noe ris og geiter? Klemme er bra. Klemme er bra. Kom igjen. Det er nøydere. Sigurd, Sigurd Sønsteby. Tusen, tusen hjertelig takk for veldig nydelig mat. Tusen takk, det var kjempebra. Det er at du gidder å bruke så mye tid på å lage mat til denne møkka-gjengen her. Og det å kunne glede seg til mat hver eneste dag her nede, det er helt fantastisk. Tusen, tusen hjertelig takk. Og siden du er så... Ja, vent da. Siden du er så flink. Sitter langt innen av seg, men du skal få en klem. Kom hit. Kom hit. Brief! Wasima Samani skal hentes ut av et Taliban safehouse i Nimlik. Vi har pidd på henne, og vi har kilder som sier at hun er til stede i hvert fall 24 timer til. Kilden er Heydar Samani og anses som svært troverdig. Wasima er niesen hans. Hent henne ut og gjør det så low-key som mulig. Spørsmål? Hva slags oppdrag er dette her, egentlig? Toppstyrt. 9, 3, 2, Alfa. 9 svarer. Situasjonsoppdatering på målet. Ingen aktivitet. Vi holder dere oppdatert. Copy, slutt. Hun er her!
Ok. Erling og Johansen, dere blir her. Daniel, stikk og hent Adela. 3-4 Lima, du kan trekke mot inngangspartiet. 9-8, jackpot, tropp 3 er klar til utrekning. Over. Ja. Erling, ett minutt. Mottatt. Altså. Håvard! Han på bussløs. Håvard! Du puster. Så du er med Ramesh Nawi? Det er jo fra markedet. Biler på plass. Vi trenger hjelp her. Faen, ass. Det er fordi jeg tok på, vet du. Ja, men du har ikke noe vel. Er vi good? Ja. 1, 2, 3. Ja. Jeg går først. Magne! Ja. Ni, 32 alfa. Ni svarer. Easy. Klar for utrekning, oppdateringer. Copy. Fremdeles ingen aktivitet. Mottatt, slutt. Åpne døra! Easy. Borte. Borte. Ninja, ikke kjøper oss! Se ikke kjøper! Hallo, hvor? Hvor? Ok, vi må ha Erling i bil 2, så sikkert du kjører med meg i bil 1, ok? Vi bytter. Ja. Step into the wall! Du kan med på ny! Ha kontroll på deg! I'm gonna count to 3, I'm gonna lift you up. Mako, make me go near. 1, 2, 3! Nærme seg! Into the wall! Min seng og hviler sig lidt, men der kommer en læge snart, så... Okay. E-tjenesten ville have, at jeg skulle have hende et par dage til. Men hvorfor har du ikke fortalt, at Sharif er død? Gjorde du ikke det? Nej, det gjorde du ikke. Det var ikke det fort, da. Er du vandet, eller? Ja, betyr. Vet du hvem, som har gitt ordentlig nummer for hende? Jamen, det er vel ikke så hemmeligt. Altså, det er jo stort set bare UD, som gør det. Det er jo med, ikke så? Ja, altså, som regel. Hvad var du? Jeg ved, at det var hendes onkel, som bad om at få hende ud, fordi han var bange for, at hun skulle dø. Ja, hjælper sjældent at have en snill onkel bare, eller? Så noget mere må det være, da. Ved det. Har du snakket om mannen sin, da? Nej. Men jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor han var her, og hvordan han kunne finde hende så hurtigt. Nej, det kan ikke jeg. Jeg må snakke med dig. Ja. Vent der. Og sig hvad? Elling omada. Ino shmura inja avurda. Va me khata shma yak chanda sawa kona. Agir me toni. Det er fint. Salam. Shawarma med kucas. Og hun spørger, hvor hendes mand er. Hvad er det, hvor? Sig det. Du får jo vite det snart uanset. Ja. Hvad siger man? Umehast. Shmora. Bukusha. Shauharit kushda shuda.
مردش باید خاله ببره. ما کوشش خدا میکنیم. میتونین حیدر پیدا کنین که ما کتش گپ بزنم؟ اون سیه هون ها بوفه سنک می هینس اوکل حیدر. می هم نتلو ویته با مامنه نیسی بره. Vet hun det? Med familie, sjåkaret, kjera inge bot. Første mamma. Hvem er det vært på bare? Kan det være noe som har invitert Sharif til? Nei, bærsinn. Jeg bøyd er mye ålig hva til Haidar gav på zannom. Jonas bøyd er skasse bygge henne khabar nasha og hva der ikke falt kjera. Hadman. ما کوشش خدا میکنیم. هون بگن ها ات هینسون فره وید ای دی. تشکر. مون. اینکرگ. Johanne, jeg ønsker deg Umin. Takk. Morgen. Som dere vet, så fikk vi i går en uventet gjest fra Afghanistan. Vel? Jeg skulle møte han i dag klokka 10, men han er død. Han ble drept i går kveld, midt i sentrum, med kniv. Det er gitt beskjed til politiet om å ikke offentliggjøre navnet på den drepte. Dessuten, Sharif Samani sto ikke på den offisielle agendaen. Det er Sharif Samani som er drept? Ja. Jeg visste ikke at han var i Norge engang, ja. Siden vi ble enige om at færrest mulig skulle vite å møte, så ble det sånn færrest mulig. Ja, men jeg trakk inn Fruit for Life som bistandsprosjekt i Balk-provinsen. Samani er landegjeng i området. Visste Hector Stolt-Hansen at han var her da? De har jobbet sammen i mange år. Ja, de skulle møtte hverandre senere i dag. Skulle du ikke få vite det heller da, eller? Jo, det skulle du. Beklager. Du er sikker på at sekretariatslederen min er i alle lupe fra nå, ikke sant? Mottatt. Ja, hva skulle dere snakke om da, hvis ikke det stod på noen agenda? Det sto ikke på noen agenda fordi han, av mange, regnes som Taliban. Vi skulle møte han utenfor huset. Det var ikke vi som inviterte ham, vi fikk bare nyss om at han var på vei. Hvem er det som inviterte ham da? Det vet vi ikke, men Hector Stolt-Hansen er en kandidat. Vet han at Samani er død? Jeg vet hvor hardt du har jobbet for å bygge opp Fruit for Life, og hvor vanskelig det har vært å skape tillit. Det er selvfølgelig tragisk. Dere har jobbet sammen i mange år nå. Men Fruit for Life er såpass godt forankret i lokalsamfunnet at jeg regner med at du kan løse dette her. Et glass vann er nok. Jeg sporet opp meldingen du fikk rett før klokken 1900. Da var vel du i konserthuset, synes jeg. Men det som kanskje er mer interessant er at en mann ble drept i et parkeringshus i sentrum få minutter etterpå. Det ser ut som en ren likvidering. To mann ble uskadeliggjort. Er nå tatt hånd om av politiet. Så snart har politiet hentet ut bildene fra overvåkningskameraene. Men vi vet allerede at den døde er Sharif Samani. Kan jeg få se den meldingen du vil? Jeg regner at den ikke er så ufullstendig og slettet som du påstod i går.
Hvem er det som har sendt den da? Nei, det aner vi for øyeblikk ikke, men noen sitter på graderte detaljer. Det er derfor vi har en utfordring, Erling. Hverken vi eller etterretning kan ta ansvar for likvideringen av Samani. Men noen hadde lyst til å kvitte seg med han, og valgte deg. Hvorfor fortalte du ikke alt i går? Fordi du har lært meg ikke å si mer enn nødvendig hvis jeg ikke har full oversikt. Og så? Jeg fikk meldingen, så var det gradert info og opplysninger om Asima. Så tok jeg bare et valg, eller jeg gikk på magefølelsen min, og når jeg kom dit, så var situasjonen så prekær at jeg valgte å gå imellom. Politiet fant ikke Samanis telefon på åstedet. Har du noen forklaring på det? Nei. Du får medaljen din i kveld, før det gjør du minst mulig. Og da mener jeg minst mulig. Det klarer du. Bare noen timer. Husk at han var en førsteklasses drittsekk. Verden er et bedre sted uten ham. Vi ses. صدای مرا میشنوی؟ میشنوی مرا؟ ما با جوه مفوز میریم Er det Johansen, herregud? Nei, det her er ikke bra. Det var raskt og effektivt, da. Altså, det her kommer til å rikosjere. Det kommer til å angripe foben. Hva er det som er så spesielt med oppdraget? Sharif Samani er mektig. Han er en direkte link til Taliban. Og sannsynligvis er det kona hans vi har i bilmarkedet. Når Buro sier toppstyrt, så er det ikke forsvaret. Da er det ambassaden i Kabul eller et eller annet departement i Norge. Kanskje begge deler. Altså, hun ligger der inne helt alene. Ikke en vakt der inne. Det er ingen andre der inne. Ja, men det gikk jo bra. Oppdraget ble utført. Du drømmer å lage litt mat, eller? Det er det du tenker på nå. Mat? Jeg tenkte du skulle ta og lage kylling. Er ikke det fint, da? Jeg fikk en oppskrift av den der hønsemannen her på markedet. Johansen, du kan fikse noe pils og sånt. Daniel, du tar marinade, ikke sant? Fikser jeg, tror jeg. Bra. Kan jeg kutte litt løk og... Jon Petter, du kan... Helvete! Ni åtte, vi har kjøpt en GD. T2 Alfa, T2 Eko, status. Lån i bil 1, status. T2 Alfa, T2 Eko, status. Hør meg! Du, hei!
See you. Daniel! Bli med. Daniel, er du bakken? Hei. Hei. Sett deg. Ok, sånn. Jo, Petter! Jo, Petter! Kompis! Kom, vi må tilbake til bilene. Hei! Hei! Vi må tilbake til bilene. Kom igjen! Faen, jeg visste det. Jeg visste at han ikke skulle klare det. Kom igjen, kom igjen tilbake. Jeg visste det. Åh, fy faen! Gå tilbake. Det var bildet av Sigurd i avisen din. Jeg pleide å bli litt glad når jeg så deg i den. Jeg drakk ut hvis du ikke vil at jeg skal dra ut og vei til igjen. Jeg sa ikke det. Er du klar, eller? Ja. Skal du gå? Rikard! Vi skal gå nå. Kommer farfar? Håper det. Soldater, mer enn 8200 nordmenn har i ulike kontingenter siden 2001 levd tett på en afghansk virkelighet som er fjern fra den norske. Denne gruppen soldater som i dag skal motta Forsvarets medalje for edel dåd, er de ypperste av de ypperste soldatene vi har. Forsvarets medalje for edel dåd tildeles disse soldatene for å ha utvist rådsnarhet under farefulle forhold og dermed bidratt til å forhindre tap av menneskeliv. De har også vist personlig dyktighet og mot utover det som kan kreves i strid og under farefulle forhold. Den første medaljen blir gitt postmortem til sersjant Sigurd Sønsteby. Hans mor, Trine Sønsteby, tar imot medaljen. Forsvarets medalje for edel dåd er tildelt sersjant Sigurd Sønsteby for fremragende mot i en meget farlig situasjon i Mazar distrikt. Med fare for eget liv var hans innsats avgjørende for å redde livet til en sivil afghansk kvinne. Løytnant Erling Riser.
løytnant Håvard Bakkeli. Ikke meningen å lage skandale. Nei, jeg måtte lage noen skandale. Her. Var du der da han døde? Ja. I bilen? Nei, jeg var i bilen bak, men jeg var raskt fremme. Visste han hva som skjedde? Nei, det gikk veldig fort. Han visste ikke hva som skjedde, og han kjente ingenting. Jeg tror ikke man dør på den måten uten å kjenne det. Forsvarsministeren sa på TV at veien dere kjørte på ikke var sikret. Forsvarsministeren er ikke i Afghanistan. Hun sender oss i krig uten helt å forstå hva dere sender oss til. Vi var på oppdrag i et område vi hadde fått ordre om å operere, og det var... Vet du hvem som drepte han? Ja. Han finnes ikke mer. Veldig fin med staver. Takk. Hvordan går det med dressur? Dressur? Din hestedressur. Jeg driver med en galopp. Jeg skal koke ris. Du skal koke ris? Mm. Jeg skal dusje. Så... Okay. Men altså, så skal vi også skynde oss litt.
Hvis du skulle til Sverige. Er det en ordre? Det er en ordre. Ok. Da må du også ta det. Nei, det er likestilling i forsvaret. Ja, dommer. Ja, det er fint. Ja, si det til da. Om at den går over. Var det god mat? Si det til Sigurd, da. Ja, kjempegod mat, Sigurd. Sigurd, supergodt. Det er virkelig godt. Du må si litt ordentlig. Det er fint å ha satt og kokt det. Man bare sier det på en måte, så han tror på det, og så han får med seg. Sigurd, kjempedelig mat. Også, det er det virkelig. Han skal lage mat, liksom. Skal han klemme bare fordi han har laget noe ris og klem driver, geiter? Og... Klem er bra. Klem er bra. Kom igjen. Det er nøydere. Sigurd Sønsteby. Tusen hjertelig takk for veldig nydelig mat. Tusen takk, det var kjempebra. Det er at du gidder å bruke så mye tid på å lage mat til denne møkka-gjengen her. Og det å kunne glede seg til mat hver eneste dag her nede, det er helt fantastisk. Tusen hjertelig takk. Og siden du er så... Ja, vent da, siden du er så flink. Sitter langt innen seg, men du skal få en klem. Kom hit. Kom inn. Brief! Asima Samani skal hentes ut av et Taliban safehouse i Nimlik. Vi har pidd på henne, og vi har kilder som sier at hun er til stede i hvert fall 24 timer til. Kilden er Heydar Samani og anses som svært troverdig. Asima er gjesten hans. Hent henne ut og gjør det så low-key som mulig. Spørsmål? Hva slags oppdrag er dette her, egentlig? Toppstyrt. 9-3-2 Alfa. Vi svarer. Situasjonsoppdatering på målet. Ingen aktivitet. Vi holder dere oppdatert. Copy, slutt. Erling og Johansen, dere blir her. Daniel, stikk og hent Adela. 3-4 Lima, du kan trekke mot inngangspartiet. 9-8 Jackpot, tropp 3 er klar til utrekning. Over. Ja. Erling, 1 minutt. Mottatt. Hva så? Over! Han går bussløs. Du puster. Sødøm Aramesh Nawi. Sødøm Aramesh Nawi. Det er hun fra markedet. Biler på plass. Vi trenger hjelp her. Faen, ass. Det er fordi jeg tok på, vet du. Ja, du har ikke noe vel. Er vi kønn? Ja. 1, 2, 3. Jeg går først. Magne! Ja. Ni, 3-2 Alfa. Ni svarer. Easy. Klar for utrekning. Oppdateringer. Copy. Fremdeles ingen aktivitet. Mottatt. Slutt. Åpne dere! Easy. Kom der. Ninjati khabaras! Se ikke! Kjøsjø der! Her oppe! Kjøsjø! Ok, vi må ha Erling i bil 2, så Sigurd du kjører med meg i bil 1, ok? Vi bytter. Ja. Maskine, Karin! Step into the wall! Chikar, mekonin!
I'm going to count to three. I'm going to lift you up. One, two, three. Nærme seg! Into the wall! Seng og hviler sig lidt. Men der kommer en læge snart, så... Okay. E-tjenesten ville have, at jeg skulle have hende et par dage til. Men hvorfor har du ikke fortalt, at Sharif er død? Gjorde du ikke det? Nej, det gjorde du ikke. Det var ikke det fort, da. Er du vandet, eller? Ja, betyder. Hvad er det, hvem som har gitt ordentlig nummer for hende? Jamen, det er vel ikke så hemmeligt. Altså, det er jo stort set bare UD, som gør det. Det er jo med, ikke så? Ja, altså, som regel. Hvad var du? Jeg ved, at det var hendes onkel, som bad om at få hende ud, fordi han var bange for, at hun skulle dø. Ja, hjælper sjældent at have en snill onkel bare, eller? Så noget mere må det være, da. Hvad er det? Har du snakket om mannen sin, da? Nej. Men jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor han var her, og hvordan han kunne finde hende så hurtigt. Nej, det kan ikke jeg. Jeg må snakke med dig. Ja. Men der. Og sig hvad? Er længe om at der i norsk mora en jav og der? Hvad med hæt og sma jeg kjent og så var kona? Og gør med Tony? Det er fint. Ja. Shawarma kuchos. Og hun spørger, hvor hendes mand er. Ja, det er bare... Si det. Du får jo vite det snart uansett. Ja. Hva sier man? Hun er hast. Smora. Bukusha. Shauharit kushda shuda. Morde shavayt khala babare. Ma koshesh khoda mekunem. میتونین حیدر پیدا کنین که مگه تش گپ بزنم؟ اون سیا هون ها بو فر سنک می هینز اونکل حیدر. Jeg har nødt til å vite hva mannen hennes gjorde. Vet hun det? Me fami ke shau kharet chera inje bud. Pashti ma. Ke mara va khat babara. Kan det være noen som har invitert Sharif til oss? Nei, bakshin. من باید امی آله که ته هایدر گپ بزنم. یونس باید از کسی بیگانه خبر نشه که پدرش فوت کرده. حتما. ما کوشش خدا میکنیم. هون بگن ها ات هینسون فره وید ای دی. تشکر. Johanne, jeg ønsker deg Umin. Takk. Morgen.
Som dere vet, så fikk vi i går en uventet gjest fra Afghanistan. Vel? Jeg skulle møte han i dag klokka 10, men han er død. Han ble drept i går kveld, midt i sentrum, med kniv. Det er gitt beskjed til politiet om å ikke offentliggjøre navnet på den drepte. Dessuten, Sharif Samani sto ikke på den offisielle agendaen. Det er Sharif Samani som er drept? Ja. Jeg visste ikke at han var i Norge engang. Ja. Siden vi ble enige om at færrest mulig skulle vite å møte oss, så ble det sånn færrest mulig. Ja, men jeg trakk inn Fruit for Life som bistandsprosjekt i Balk-provinsen. Samani er landeieren i området. Visste Hector Stolt-Hansen at han var her da? De har jobbet sammen i mange år. Ja, de skulle møte hverandre senere i dag. Skulle jeg ikke få vite det heller da, eller? Jo, det skulle du. Beklager. Du er sikker på at sekretariatslederen min er i alle lupe fra nå, ikke sant? Mottatt. Ja, hva skulle dere snakke om da, hvis ikke det sto på noen agenda? Det sto ikke på noen agenda fordi han av mange regnes som Taliban. Vi skulle møte han utenfor huset. Det var ikke vi som inviterte ham. Vi fikk bare en nyss om at han var på vei. Hvem er det som inviterte ham da? Det vet vi ikke, men Hector Stolt-Hansen er en kandidat. Vet han at Samani er død? Jeg vet hvor hardt du har jobbet for å bygge opp Fruit for Life, og hvor vanskelig det har vært å skape tillit. Det er selvfølgelig tragisk. Dere har jobbet sammen i mange år nå. Men Fruit for Life er såpass godt forankret i lokalsamfunnet at jeg regner med at du kan løse dette. Hei. Har du kaffe, eller? Et glass vann er nok. Jeg sporet opp meldingen du fikk rett før klokken 1900. Da var vel du i konserthuset, synes jeg. Men det som kanskje er mer interessant er at en mann ble drept i et parkeringshus i sentrum få minutter etterpå. Ser ut som en ren likvidering. To mann ble uskadeliggjort. Er nå tatt hånd om av politiet. Så snart har politiet hentet ut bildene fra overvåkningskameraene. Men vi vet allerede at den døde er Sharif Samani. Kan jeg få se den meldingen du vil? Jeg regner med at den ikke er så ufullstendig og slettet som du påstod i går. Hei, kompis. Hei. Det var deilig å se deg, altså. Ja. Hvordan går det? Det går bra med meg. Hvordan går det med deg? Det går bra. Hva har du gjort for en dag, da? Ikke noe spesielt, egentlig. Hva har dere gjort? Vi har... først var vi på markedet, og så... For vi skulle kjøpe en geit, som vi skulle spise. Og så... fant Jon Petter et sted som vi kunne kjøpe kald cola, så da ble vi stående der litt. Og så dro vi tilbake hit, og da sov jeg litt, og så spilte vi litt kort. Hvem var det som vant i kort? En som heter Sigurd, som er skikkelig flink til å spille kort. Og så prøvde Jon Petter å jukse, og det fikk han ikke til. Og så trente jeg litt, og så har jeg spist middag, og nå tenkte jeg at jeg skulle sove litt til. Slapt opplegg. Ja, det er litt slapt opplegg. Hva har du gjort i dag, da? Ok. Hvordan gikk det, ja? Jeg sovna. Du sovna på prøven, eller? Det gjorde du ikke. Nei, jeg bare tullet. Når er det du kommer hjem?
Det er en liten stund til jeg kommer hjem, altså. Folk spør hele tiden om jeg er redd. Om du er redd for meg? Ja. Hva svarer du da? Nei, jeg sier sånn, de alle tror det er så farlig, men... Hvem er det som spør, da? Hvem er det som spør, da? Lærerne og de andre i klassen. Ok. Du vet det er litt farlig, ikke sant? Men du vet at pappa er forsiktig. Ja. Det er forskjellen. Hvis man er forsiktig, hvordan går det da? Da går alt veldig bra. Bra. Vil du snakke med mamma? Ja, kan jeg høre. Så godt da, kompis. Ja, la ta. Henne kommer snart. Ok, takk. Så godt. Selvmordsangrep i PD-10. Det er sykehuset som er målet. Det nærliggende markedet også trua. Plan som følger. Vi etablerer oss på takene rundt markedet, slik at vi har kontroll på aksene inn. 3-2 Charlie og 3-2 Delta etablerer seg på tak sykehus. 3-2 Alfa, 3-2 Bravo, tak øst. 3-2 Echo, 3-2 Golf, tak sør. Min posisjon blir ved bilene sammen med 3-2 Fox og 3-4 Lima. Meld ifra når dere er i posisjon. Slutt. Gud. 3 Alfa, 3-2 Charlie. 3 Alfa svarer. 3-2 Charlie og 3-2 Delta er i posisjon på tak sykehus. Mottatt. Slutt. 3 Alfa, dette er 3-2 Echo. 3 Alfa svarer. 3-2 Echo og 3-2 Golf i posisjon på tak sør. Mottatt. 3 Alfa, dette er 3-2 Alfa. 3-2 Alfa og 3-2 Bravo i posisjon på tak øst. Mottatt. 9-8, vi har spottet en trussel. Nordøstre del av torget. Ved Søyle. Eldre mann, 50 pluss. Vi snakker i mobiltelefon. Avventa. Han beveger seg inn på selve torget. Grå klær, mørke vest, rutet, mørkt. Hodeplagg, hvit topp. 3-2 Echo, 3-2 Alfa. Har han selvmordsvest over? 3-2 Echo svarer. Det er vanskelig å bekrefte. Han har på seg vie klær. Jeg ser han kun fra tida. Ser du den, Jansen? Og det veger seg i sør-vestlig retning. Stopper nå foran gul bil. Det er 3-2 Delta, burde se han nå. Mottatt, slutt. 3-2 Delta, 3-2 Alfa. 3-2 Delta svarer. Ser du vedkommende, over? Hei, sånn, over. Mottatt, slutt. 9-8, situasjonsoppdatering. Har han selvmordsvest? Ser du vest? Erling? 9-8, sitter opp. Har vedkommende selvmordsvest? Han er på vei rett mot sykehuset, altså.
Men det er ikke en trussel. 9-8. Ingen trussel. Jeg gjentar. Ingen trussel. Det var ikke noe. Det er bra for han at ikke vi er amerikanere. Fordi? For det hadde vært dæv som en sild. Hvordan så du det? Han bretta opp armene sine. Ingen synlige detonatorer eller synlige ledninger. Jeg hadde ikke spotta det så fort. Likte du maten min i går, eller? Apropos sild, liksom. Ja. Din eller kokken sin? Nei, jeg sa min, da. Jeg skjønner ikke hvorfor du er her engang. Hvor er det en restaurant? Klokka 2 vår posisjon. Gutt i mørkegrønt, sørøstre hjørne av torget. Seriøst? 9-8. Vi har spottet trussel. Markedet. Sørøstre hjørne, gutt i grønt. 3-2 Charlie, dette er 3-2 Alfa. 3-2 Charlie svarer. Kan du bekrefte at gutten i grønt har sort vest? Over. Det er korrekt. Over. Jeg har ham visuelt. Nå er det veldig mange mennesker foran, men synes man er på vei rett mot sykehuset. Over. Vi ser ham. Over. Har du Jansen? Han er bak bilen. 3-2 Charlie, 3-2 Alfa. Har gutten selvmordsvest? Vi har hatt selvmordsbomber i skudd på torget. Mottatt. Det er bort. 9-8. Trekk korten lengre ut. Akaburo. Step back! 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 Step
3 alfa, 3-2 Fox. 3 alfa svarer. Vesten er desarmert. Klart å trekke ut. Mottatt. Over. Trekk ut. Slutt. Excuse me. Excuse me. I'm sorry. Jeg tror ikke, vi kommer til at se hende igen. AMP er rett rundt hjørnet. Vi tar med seg gutten, og vi laster opp. Erling, er det gutten? Kommer du på medaljeseremonien i morgen? Erling, du vil ikke ha meg der. Jo, jeg vil det. Det er derfor jeg spør. Det er viktig for deg. Ja. Og det er viktig for Rikard. Självklart. Det er klart skal være det. Jeg lover det. Du. Erling. Har du noe? Kjolen synes jeg bare skal ha på deg hjemme. Legg jakken, eller? Ta den etterpå, ja. Har du kontroll, eller? Ja, fullt hus. 200 av våre inviterte. Vil du ha et glass? Er det gratis, da? Staten betaler. Her kommer sjefen din, da. 3 minutter. Kineserne om 7. Har vi et hav av tid, da? Hva har du bedrevet dagen med, da? Vart opp hos pappa. Gikk det bra? Sjefen din kommer ikke om 3. Han kommer sånn cirka rundt nå. Audi A8, 4,2 liter. TDI. Parkerte for cirka sånn 42 sekunder siden. Skal vi telle ned, eller? 5, 4, er vi der? 3. Det er faen meg løgn. Hei. Hei. Har du hilst på mannen min, Erling? Nei. Johan? Erling Lise. Hyggelig. Hørt mye om deg. Er du på perm? Ja. Ja. Charlotte Kristoffer? Erling Hyggelig. Kristoffer. Erling. Det er godt på at dere også får et avbrekk, og dere skal ha en stor takk for det dere gjør. Takk skal du ha. Skal du vite. Kineserne, er de på plass, eller? Par minutter unna, tror jeg. Jeg pleier å være punktlig, energiministeren. Mm. Ja. Han tituleres State Counselor in the State of Land Resources. Å, herregud. Ja, prøv å huske det. Ja, men hva i helvete, da? Ser du hva jeg ser? Er det mulig? Hvem er det? Ok, da har vi en liten situasjon her. Uoffisiell kineser følger med Nobelkomiteens leder, An Shan. Han er aktivist.
og kritiker av regimen. Ja, hva faen gjør vi nå? Nora står jo på gjestelisten vår. Hun pluss én ante ikke at hun kommer med Ahn Chan. Hun kommer helt sikkert til å ville at han skal hilse på deg. Gjør vi det, så ryker en handelsavtale til 30 milliarder kroner. Har vi noen forslag til en løsning? Jeg så Aftenposten på veien. Jeg kan få gå og prøve å oppholde dem. Gjør det. Charlotte, har du noen peiling på klassisk musikk? Ja, jeg har gått på bare at du utholder det. Piano og bratsj. Fantastisk. Da går du over og mingler litt med Nobelkomiteens leder nå. Ja. Takk. Vet vi nøyaktig når energiministeren kommer? Nå. Ja, da er det bare å smile og late som ingenting. Og hvis han får øye på Ahn Chan, så trenger vi en plan med. Så holder jeg fart mens du finner på noe. Yes. Ni hao. So nice to see you. So nice to see you. Welcome. Nice to see you. Nice to see you. Hope you had a nice trip. Welcome. Thank you. I hope you're looking forward to the concert tonight. Kan jeg stjele deg et sekund? Det kan du, hvis det er greit for deg. Takk. Hva kan jeg gjøre? Lyst til å hilse på Kinas energiminister? Ja, hva skal jeg snakke om her? Small talk. Sir, if I may introduce Hector Stolt-Hansen. Hi, nice to meet you. Very successful within the Norwegian foreign aid. At the moment, he's growing apples in the Afghan region of Balk. Chinese apples, if I'm not mistaken. Chinese apples and Norwegian apples from Hardanger. Chinese, that's amazing. It is amazing, and but you need perfect timing, Nora. Ravel, nå du ferdig med å ødelegge århundrets største handelsavtale for oss, Nora. Hvor det vi sitter? Vi sitter nede. Charlotte, nå ordner du nye billetter oppe på balkongen nå. Norwegian apples, they hopefully adapted to the Afghan climate. I'm really sorry, but we have I'm the one who's sorry. Please don't leave. I'm sure my colleague will find a solution. Balkongen nå, Nora. Very nice to meet you, sir. Just please bear with us for a couple of minutes. I'm sure my colleague will find a solution. Our Chinese friends are thinking of leaving. Oh, that's a pity. Yes. Mr. State Council of the Land and Resources, sir, I've been told that a Ming vase is not a Ming vase unless there's a small imperfection in the surface. Our imperfection was obviously just standing right behind us. I'm truly sorry about that, but let's focus on the vase for a second, shall we? A trade deal between the two countries. One mighty and one small, but both very rich, if I may be so blunt. Should we let that vase crack, or should we bow our heads and shake hands? I think we'll stay. Great, thank you so much. This way. Let's hope the concert is slightly more successful than this plug makes up. Jeg er helt sikker på hva som skjedde der akkurat nå, men det var imponerende i hvert fall. Var greit, eller? Yes. Klar til konsert? Aldri vært mer klar, jeg. Gustav Mahler. Bare legge frem alle her. Hei, Ali. Musikk Humbro, da. Erne Grise. Agnes. Hvordan er trusselbildet? Nei, trusselbildet er vel som vakthold, da. Sjekk en dritt. Glad i maler, eller? Nei, mer for samtidsmusikk. Shakira. Johnny Cash. Vi snakkes etterpå. Vi snakkes. Erling her. Jeg har akkurat fått en melding på telefonen min fra deg. Hva er det for noe? Kan du ringe meg opp med om du får beskjed?
Ekeberg, kan du ringe meg? Bare ring meg når du får meldingen. Glad you liked it. Very good performances as well. One second, sorry. Der du. Ja, det gikk jo bra. Alt vel? Ja da. Og du? Ja, jo, strålende. Mitt livsform. Klart middag? Ja, ja. Du blir med, eller? Vil du hjem?
Janne, du har rodd i land 30 milliarder kroner med en Donald-historie om en Ming-vase. Det greit, du får lov til å gå hjem. Takk. Vi ses. Nasima, mesh-t'envie. Ça commera? Ça commera? Darme ikona? Nasima, darme ikona? Vem fan är det skit? Han fant henne. Vem fan din? Sharif. Sharif, vad fan är han? Jag vet inte fan, han var på hotellet. Var den kriske? Jag vet inte. Så han där kom här hem. Alltså, ved han var hon är? Nej. Det är du sikker på? Ja. Jeg må ta den, ja. Ja, hallo. Hei, det er Ekeberg her. Hei. Du ringte. Hvor er du, da? Jeg er på kontoret. Ja, nei, men da kommer jeg. Jeg kommer om 20 minutter. Hvordan fant du inn? Vi tar ikke det nå. Vasima. Må komme ikke et mekker nå. Vasima. Hadde du fått melding fra meg? Ja. Ja, du har ikke sendt noen melding. Nei, hvorfor spør du? Nei, for jeg fikk den meldingen fra deg. Fra mitt private nummer? Ja. Ja, hva sto det på denne? Det sto ingenting. Ingenting? Nei, meldingen var ufullstendig. Så du gjør brief på en ufullstendig melding fra mitt nummer som jeg ikke har sendt? Ja, det var derfor jeg ringte. Jeg tenkte at jeg ville bare være sikker. Hva er det familie melder igjen? Ja, får jeg se på den? Meldingen? Altså, slett den. Nei, jeg har ikke sendt deg sms, hverken fra en privat eller en andre telefon. Så hvis noen har sendt deg en melding fra meg, så må du kaste telefonen. Ok? Ja. Var det ellers noe du ville fortelle meg? Nei. Du var innom debrief med psykiater på veien hjem? Ja, helt patrull igjen. Litt av. Vi finner det. Jeg vet dere har vært igjennom mye. Nei, det går bra. Ja. Hvor har du vært igjen? Jeg har vært på konserthuset med Johanne. I det antrekket? Nei, men du er hjemme på perme. Slapp av noen uker. Ok? Ja. Takk.
Hvor har du vært? Unnskyld. Jeg ringte deg 1000 ganger, og du har ikke svart. Hæ? Har du ikke hatt telefonen din med? Hæ? Hvorfor gikk du uten å si noe? Det skjedde noe. Hva da? Det er ferdig nå. Hva er det som jeg skulle ha ringt deg. Ja, selvfølgelig skulle du ha ringt meg. Hvor har du vært? Jeg skjønner at du var redd. Ja. Kan du fortelle meg hva som har skjedd? Vet du, jeg kan ikke krangle. Hei, jeg krangler ikke. Jeg vil bare vite hva som har skjedd. Hva? Hvor er det du har vært? Jeg kan ikke si det. Du kan ikke si det? Bare hør på meg. Hvor lenge jeg hører på deg. Du må fortelle meg hvor det har vært. Jeg kan ikke si det. Ok? Hvorfor har du skiftet, da? Hvor er jakken din? Hvorfor har du skiftet? Har du vært sammen med en annen? Hvorfor skal jeg være sammen med en annen når jeg har deg? Vær så snill, da. Du lar meg ikke sitte igjen alene en hel jævla natt og vente på det. Og ikke fortelle meg hvor det har vært. Da kan du ikke pakke samme ting. Slutt, da. Kom igjen, da. Jeg har sittet alene og ventet hele jævla natten. Du må jo fortelle meg hvor du har vært! Demp da. Jeg fikk en ordre. En ordre? I Oslo? Hva slags ordre da? Jeg vet at jeg ikke kan snakke om. Er det vanlig at man skifter klær på oppdrag i Oslo? Det holder ikke! Det holder ikke! Hva er det som har skjedd? Jeg fikk en ordre som jeg utførte, og grunnen til at jeg skiftet skjorte var fordi at det var blod på den jeg hadde på meg. Jeg har drept en mann. Har du drept en mann i Oslo i kveld? Ja. Det var 3 menn som prøvde å ta livet av en jente. Når begynte dere å dra ut og redde jenter på byen i Oslo? Du lyver ikke for meg nå. Nei. Men har du meldt fra til politiet da? Nei. Hvorfor ikke det? Fordi det var en ordre. Hvem har du fått den ordren av? Erling. Hvem da? Pappa. Hei. Før du våkne? Ja. Jeg kunne høre dere når jeg hørte du og mamma snakke. Drømte du, eller? Nå. Nå, Marit? Hva har du drømt for noe? Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vet at hvis du forteller hva du drømmer, så slipper du å drømme igjen. Det er ikke sant. Jeg drømmer likevel. Jeg har prøvd det før. Jeg har lyst til å fortelle det til pappa likevel, da. De kjører deg i biter til ikke er noen flere igjen. Det vet du ikke kommer til å skje, ikke sant? Du sover litt. Du er uthvilt til i morgen. Kan du ligge her til jeg sovner? Ja. Pappa? Så du noen dø i Afghanistan? Ja. Hvordan var det? Stille. Hvor lenge har jeg kjøttet Line?
Det ligger 23 timer og 48 minutter. Noe annet? Ja. Altså, kjøtt som kokt i plast, det vet jeg faen. Ja, du spiser ikke fjordene, eller? Jo, jeg spiser fjordene, selvfølgelig. Det. Men det er jo ikke det samme der. Jo, det her er akkurat det samme. Når vi tar ut av posen, så skal vi ta og brune dem. Mm. Så er ikke det her kokt, men det er lunka på perfekt kjernetemperatur. Det er kjempefint, altså, men gir å speede opp litt. Jeg har blodsukker som er nede. Kan ikke du bare la den holde på? Ja, men hvis du skal holde på med kjernetemperatur og 40 timer, så blir det middag til frokost. Det er ok. Alt den har laget til nå har vært fette godt. Ja, det er ikke det jeg kritiserer. Men skal du spise? Gjett da. Sikker? Hæ? Gjett? Ja. Hva er det? Geit? Ja. Du snakker flytende geit? Yes. Du snakker seks språk og flytende geit, men norsk har du ikke lært deg da. Du har kunnet bodd i Norge i sånn halve liv, ditt. Åre år. Ikke morra din norsk, da? Nei, men jeg gidder ikke. Jeg gidder simpelthen ikke. Og da, du gidder ikke å lære deg språket i det landet du bor i, fordi... Fordi norsk hører sånn svagt ut. Hva er Jan Petter? Han prøver desperat å bygge opp den der spinkle overkroppen sin. Åh, 149. Kom så, 147 tilbage. Det går så fint. Det går så fint. Det er godt. 146. Kom. Ej, det der må ikke gøre. Det så. Hvad sker? Jeg har flydende mad med til dig. Tusind tak. Lige bogen. Ja, boken. Har du læst den? Ja, ja. Altså, du begynder okay. På den. Jeg er ikke helt ferdig, men den, ja, den er fin. Den er litt, kanskje litt stillestående, men den er interessant, altså. Den... Hva synes du er interessant? Nei, den, er jo, den har jo masse... Men det er liksom... Kan du lide, kan du ikke lide? Jo, nei, som jeg sa, nei. Interessant. Du har ikke lest den, vel? Nei. Nei, jo! Å, faen. Adela? Ja? Du har en sånn der junior masterchef der nede som lurer på hvor det blir av risen. Jeg skal kåre ut. Yes. Det går bra med armen, eller? Det kommer til å bli kjempehyggelig familieferie, da. Adela og Johanne som sitter uten, og så kan Adela slå Johanne litt i armen og drikke gin tonics mens vi står inne og lager noe mat og vasker opp og støser litt. Og... Ja, så kommer faren din uten abstinenser og skal tvinge alle til å ri og spise gjedde. Og... Ja. Hvordan går det med, da? Middels. Jeg skal besøke han når jeg kommer hjem. Det skal du. Han savner deg mer enn meg. Ja, det sier du alltid. Ja, det sier jeg fordi det er sant, da. Ja, ikke begynne å grine. Rassøl. Det står bak, eller? John Petter. Erling. Kan ikke du bli med her? Dette her er Sven Rask, fotojournalist fra VG. Si at du kødder, da. Han har allerede fortalt ham at dere hater journalister, og at det er god grunn til det. Så han er forberedt, ikke sant? Ja, det er forsvarsledelsen dere som har bedt min redaktør om å sende meg hit, så... Ja, jeg er ikke her for å prøve å være kompisen deres eller noe sånt. Jeg er her for å gjøre en jobb og... kanskje avmystifisere litt. Hva mener du med avmystifisere? Nei, bare vise litt. Vise at dere også er vanlige mennesker. Kyss, du spyrer oss. Rask har fått de vanlige instruksene. Ingen militære personer skal hverken dekkes eller lekkes. Alle ansikter i troppen skal sladdes for bruk av bilder. Eventuelt at dere bruker bøffen. Ta runden, og så hilser du på gutta. Ja, hei. Jon Peter Hals, patrullfører. Sven Rask, hei. Bård. Sven. Hei. Sven. Magna. Sigurd. Sven. Hei. Erik. Sven. Sven Rikardsen. Sven. Bård. Jeg putter på litt mer den marinen der. Den skal følge med hans hus. Faen min. Jeg tenker på om jeg går til middag. Å dusje? Ja. Ja. Mm? Det... Det kan du jo spørre om. This is Haider Zamani. Can I speak to the Norwegian ambassador, please?
Hva da? Hva jeg har her? Ja. Hvorfor lurer du på det? Hvem tror du det er til? Meg. Hva tror du? Ok. Nå forteller du meg hva som er inni der. Å, ja, det er en drage! Det er helt riktig! Okay. Husker du hva vi gjør? Så rampen later seg det her sånn. Langsomt. Rundt den. Perfekt. Null stress. Jeg er litt lenger ut her, så slipper jeg å løpe på bilen. Så må du ha enda lenger line. Ja. Enda lenger. Du må holde lina stram. Ok, er du klar? Ja. En, to og tre! Hei! Sjekk på han, da! Nydelig! Hvordan går det der nede? Hvordan det går med meg eller landet? Kan vi begynne med landet? Ja, det går sikkert litt bedre med noe vestlig demokrati, det blir. Nei, det blir det ikke. Nei. Hvordan har du det? Jeg sa noe der. Veldig. Det lukter så godt. Den lukten finnes ikke i Afghanistan. Nei, ellers har jeg faktisk lært Rikard å skifte vinterdekk. På bilen? Nei, kødder du? Nei. Hva gjør han da? Han gjør ikke alene. Nei, men nesten. Har du hørt noe mer om hvor lenge du blir hjemme, eller? Nei, bare en måned til. Lenge nok til at vi savner deg når du reiser. Akkurat nå. Du, det var den greia i morgen. Arrangementet vi har på konserthuset. Ja. Var det sånn at du tenkte å... Du har lyst til at jeg skal være med? Ja, veldig. Ok. Mm? Hva skal vi gjøre på? Du, det blir Gustav Mahlers femte symfoni, faktisk. Gustav Mahler? Ja, ja, ja. Faksa? Beste er beste. Jeg elsker Gustav Mahler. Hva skjedde nå? Går det fint, eller? Fikk du juling? Det ville ha dragen. Hva skjedde? Hvor er den da? Henger der oppe, tror jeg. Hva skjedde? Har du slått deg? Ja, de ville ha dragen. Er du ok? Ja. Jeg sa at du kom til å skyte dem. Hæ? Jeg sa at du kom til å skyte dem. Du kan ikke fortelle folk at jeg skal skyte dem, Rikard. Det fungerer ikke. Men hvis de prøver å skyte meg, da? Vi er på Ekebergsletta. Det er ingen som skyter folk her. Hvis vi var i Afghanistan, ville du skutt noe der, da? Ikke for en drage, nei. For noe annet, da? Nei. Hører du mot, eller? Ja. God morgen. God morgen. Fin kveld i går. Noe utenom det vanlige?
Det har gått et jordskred i Kambodsja. Cirka 1000 døde. Klimadiskusjoner i Japan. Mulig regjeringsskifte i Mongolia. Så er det en fiskebåt som er samlet i Honningsvåg. Og du skal møte om olje for utvikling. Ja. Rolf Innerad er på kontoret, og Umin er litt forsinka. Kristoffer venter på deg. Fikk du lest opp på Innerad? Ja, leste meg opp i går kveld. Få høre. For det første så er Rolf Innerad en av verdens mest innflytelsesrike menn. Ja, det kan du se. Det visste du ikke i går. Og akkurat nå så jobber han for Norads olje for utvikling i Afghanistan. Han forsøker å innføre den norske petroleumsloven. Fordi? Slik at verdiene kan forbli hos folket i Afghanistan. Yes. Utdannelse? Innerad er utdannet geolog. Han kunne tjent en formue i oljeindustrien. Men i stedet så jobber han politisk. Mm. Han er smal og spesifikk. Konfliktfylte områder med skjulte rikdommer. Som diamanter i Botswana, gruvedrift i Amazonas, olje i Østtimor, mineraler i Kosovo. Mm. Du har fått anledning til å benytte deg et par ganger på fred og forsoning når alt har gått til oss. Ja, han løser det opp. Aner ikke hvordan, men vet at Nora hadde gjort et kjempekupp ved Anka min. Det er flott, Charlotte. Du lærer fort. Gider du å hente litt kaffe til oss? Ja. Takk. God morgen. Innar din alt. Mor Teresa Mandela Gorbachev er på plass. Ja. Mm. Snakker om sola. Hei. Hei. God morgen. God morgen. God morgen. Klare? Yes. Han venter inne. Bra. Vet vi hvor langt han kommer på avtalen, egentlig? Kjenner jeg en rett? Det gjør jeg. Langt. Ralf? Når Kina overbyr for å trekke olja ut av Afghanistan, så hele avtaleverket er ferdig med å gå i dass. Ja vel. Også? Ja, du har møtt med kineserne senere i dag. Ja. Ja. Og den kinesiske energiministeren er i Oslo. Det betyr at du har en ypperlig anledning å legge press på dem. Ja, du vil at jeg skal be kineserne om å droppe en oljeavtale i Afghanistan? Ja, du kan prøve. Rolf, vi prøver å undertegne en bilateral handelsavtale her uten EFTA, uten EØS, helt mutters alene. Eksportpotensialet vårt ligger på rundt 30 milliarder kroner. Så nei, jeg kan ikke be Kina droppe en privat oljeavtale i Afghanistan når jeg samtidig ber om 30 milliarder. Vet du hva jeg sliter med? Nei. Jeg sliter med å se små unger som dør av pleuritt og lungebetennelse fordi de ikke har energi til å varme opp husene sine der nede. Men hvorfor klarer du ikke å overbevise afghanerne om at olje for utviklingen er veien å gå? Jeg har sagt det før. Landeieren. Sharif Samani. Han har tjent penger. Og onkelen hans, som også er rådgiveren hans, er for vår oljeavtale. Energiministeren er for, guvernøren er for, statsministeren er for. Han er problemet. Og Taliban? Taliban er Taliban. Hva mener Taliban? At landområdene tilhører opiumsbønderen, som bør finne på noe annet enn å dyrke opium. Men det er prosess. Det er bevegelse. Lokalt eller nasjonalt? Jeg trenger lokalt støtte, men akkurat nå så er Kina en større utfordring enn Taliban. Ja. Jeg beklager at jeg ikke kan hjelpe deg med Kina. Alle er redd, og ingenting skjer. La meg tenke på det, da. Men uansett så ses vi på konserthuset i kveld, jeg vet ikke. La meg tenke på det. Always a pleasure. Vi ses. Det gjør vi. Er han frekk, eller er det bare jeg som begynner å bli gammel? Du har alltid vært gammel. Hva tenker du da? Jeg tenker at Rolf er rett. At hvis vi skal oppnå fred i Afghanistan, så kan vi ikke være redde for å tråkke noen på tærne. Hei, pappa. Er du hjemme? Pappa?
Hei! Ja, kom da. Hei, pappa. Hei. Godt å se deg. Du ringte. Vil du ha kaffe? Nei, takk. Hvordan visste du at jeg var hjemme? Du og Hanne? Fint at du lever. Jeg forstår ikke hva du har der nede å gjøre. Vent, har vi snakket om før? Det er ikke alle som kan kjøre på Sveriges neutralitetspolitikk, vet du. For neutral, jeg var fri og selvstendig, det vet du. Det er et ædelt begrepp. I stedet for å handle mot amerikanerne. Mm. 2 millioner tyske soldater reiser gjennom neutrale Sverige under 2. verdenskrig. Det er ikke så veldig nobelt, eller? Det er en av gamle argumenter. Det er vel et godt argument, da, siden det blir brukt gang på gang. Du er lenger.